I sofaen så sitter det en som sikkert mange har hørt synge, men i kveld skal vi også høre han prate. Han er en kjent lovsangsleder og har skrevet sanger som «Ditt kors», «Stor er din trofasthet» og «For så langt». Hjertelig velkommen, Vetle Jaransen. Tusen takk. Veldig hyggelig. Så kjekt. Du er låtskriver, artist, produsent. Har du alltid drevet med musikk? Jeg har egentlig det, altså. Jeg fikk en fiolin når jeg var 4-5 år gammel, og ja, startet der. Så lærte meg gitar og elsket musikk alltid, så rett og slett. Det vil jeg tro. Litt før sendingen så fortalte du meg det at du heier på fotballaget Odd, men du kommer ikke fra Skien, du er fra Stavanger. Ja. Fortell litt om oppveksten din. Nei, altså, jeg ble født i Porsgrunn, så der kommer Telemark inn i bildet. Men mamma fikk jobb når jeg var, ja. Når jeg skulle begynne i første klasse i Stavanger, så da flyttet vi. Og bodde egentlig i Stavanger barneskole, ungdomsskole, videregående. Og trivdes der, rett og slett. Det er bra miljø, masse fint musikkmiljø, og ja, bra by, rett og slett. Så bra, så bra. Du vokste ikke opp i et kristent hjem, men hvordan var det med tro i hjemmet? Egentlig, vi snakket ingenting om tro, og jeg tror ikke, jeg hadde ikke noe bevisst forhold. Det var ikke sånn antitro, men ingen kristne i familien min, og ingen som, håper å si, brydde seg om tro i hverdagslivet. Nei. Men så skjedde noe på videregående. Hva var det som skjedde da? Altså, jeg er vel egentlig så kleint som at jeg ble litt betatt av en jente, og hun var kristen, og på fredagskveld så var hun på ungdomsmøter, og da var jo det også stedet jeg måtte være for å bli kjent med henne. Klart det. Ja. Så. Og hva var, og da gikk du inn i, var det i menighet, hvordan var det på en måte, hvordan endret livet sitt? Jeg begynte jo rett og slett å gå på ungdomsmøte, og det er flaut å si det. Jeg har jo alltid elsket musikk, spilt gitar og likt å drive med musikk. Så jeg begynte rett og slett å lede lovsang i den menigheten også, uten å være kristen, men bare sånn, kanskje jeg kunne imponere litt med sånne musikalske ferdigheter. Og så er det noe rart med det da, når man utsetter seg, eller stiller seg tilgjengelig for Gud. Er i møtesettinger, hører ordet forsynt, og jeg tror rett og slett bare den hellige ånd er kanskje litt sterkere enn det vi av og til tenker selv også. Så over tid så bare skjedde noe med meg. Jeg kjente at der likte jeg å være, der kjente jeg på noe jeg ikke klarte helt å sette ord på. Og som jeg i dag tenker da at det er virkelig Gud som jobbet med meg, rett og slett. Wow. Vi skal gå litt inn i det som har om tro og ditt vitnesbyrd etter hvert også, men for å gå litt videre, så fortsatte du med musikk. Det var noe du gjorde når du var for ganske liten av og holdt på med det lenge. Og du ble ganske sånn proff også. Du fikk platekontrakt. Fortell litt om alt det. Nei, jeg altså flyttet fra Stavanger til Oslo rett og slett for å jakte den popstjerne-drømmen. Hvordan få leve av musikk og nå ut til mange mennesker. Og jeg vil si jeg liksom klarte første delmål med å få platekontrakt, komme inn i musikkbransjen og få jobbe med mer eller mindre kjente artister i Norge. Og elsket det. Og samtidig er det jo et hardt miljø, det er veldig konkurransemiljø med litt spisse albuer. Og ja, det er samtidig tøft å være liksom gutt starten av 20-årene alene i Oslo og leve i den bransjen, rett og slett. Det kan man godt skjønne. Og så har du sagt det at du møtte etter hvert en kristen musikkprodusent. Hva var det som skjedde rundt det? Jeg vil jo si at jeg ble kristen altså i starten av 20-årene, slutten av 10-årene, og kalte meg kristen, men jeg vil ikke si at det nødvendigvis hadde så veldig stor påvirkning på livet mitt. Så jeg vet ikke helt hvorfor, men når jeg da fikk platekontrakt, og fikk liksom en sum med penger, og de liksom, nå finner forskjellige folk å jobbe med, så
tenkte jeg rett og slett kanskje en av de folka jeg skal jobbe med. Det hadde vært litt kult hvis det var liksom en kristen fyr. Jeg likte jo lovsang og visste at det mange flinke folk i kirka også. Så litt tilfeldig så ringte jeg den eneste personen jeg visste som liksom var kristen tydelig produsent. Og liksom, skal vi jobbe sammen? Og da svarte han meg rett og slett nei. Men ikke på en sånn kjempeavvisende måte, men mer sånn, men jeg kjenner en annen som du kanskje kan ha litt bedre kjemi med, sånn musikalsk. Og da møtte jeg en som heter Tore Kulleseid, som har vært en stor bidragsyter inne i Impuls og Imekirka i Stavanger. Så vi connecta, begynte å skrive litt musikk sammen og spille inn musikk. Og det er noe spesielt med de menneskene som kanskje Gud sender inn i livet ditt, da, som du ikke helt så for deg eller hadde møtt på ellers. Så gjennom det mennskapet så fikk jeg rett og slett være med på andre ting. Blant annet da Tenoasa i 2015, som for meg ble liksom skikkelig livsforvandlet møte, hvor jeg så karismatisk kristendom eller en hellig ånd virke i så mange ungdommer på en helt ny måte for meg. Fantastisk. Så det var et før og etter denne kristne musikkprodusenten og Tenoasa? Definitivt, altså. For meg så står det bare den sommeren frem som et skikkelig vendepunkt i livet mitt. Fra å kalle meg kristen, og jeg tror virkelig at jeg var kristen også, men til å virkelig tenke at vet du hva, Gud vil noe med livet mitt også her og nå, og jeg vil virkelig gjøre en endring for å virkelig gå all in. Så endte du opp etter hvert i Philadelphia og Oslo, og du begynte å gå i menighet fast. Hvorfor var det viktig for deg etter en sånn opplevelse? Altså, jeg var rett og slett bare sulten for mer. Jeg har ikke en bedre forklaring. Jeg hadde erfart noe og tenkt at dette må være mer enn liksom en uke på en festival. Jeg vil håpe å si oppleve det igjen. Og da, litt tilfeldig, så havna jeg i Philadelphia, for det var noen andre jeg ble kjent med på Tenåse som gikk der, og så fant jeg meg til rette, rett og slett. En av de, du møtte jo mange kristne selvsagt i Philadelphia og Oslo. En av de du møtte, det var en ved navn David André Østby. Fortell litt om det. vi connecta, altså vi klikket veldig godt med en gang, fordi vi elsket å skrive musikk, elsket musikk, og også på liksom vennskapelig plan så merket vi at vi har en god kjemi. Så vi bare tenkte, skal vi prøve å skrive sammen en gang? Så da fant vi et gammelt lagerom i Philadelphia, det eneste som var ledig. Satt oss ned og begynte liksom ta fram hver vår gitar og skrive litt. Og kjente at dette er både et vennskap rent sånn sosialt og relasjonelt, men det er også, vi klikket veldig musikalsk. Og så er jo David litt eldre enn meg. Ikke at han er veldig gammel, men noen år lenger enn meg. Så fra liksom det første skrivetimene sammen da, til nå, så har jeg fått være med han mye på hans reise og lære. Og jeg har rett og slett fått liksom tatt del i hans erfaringer også, som har vært veldig, har vært og er veldig viktig for meg fremdeles, rett og slett. En av de sangene dere skrev, sikkert på dette lagerommet i Philadelphia Oslo, det var en sang som heter Ditt kors. Ja. Fortell litt om historien bak den sangen. Det var jo faktisk den første låta som jeg og David skrev sammen. Og bakgrunnen for Ditt kors, det høres kanskje litt som Ditt kors er over meg, så vi synger i sangen, det kan høres litt rart ut. Men det er virkelig at altså tanken bak låta var at jeg kan få lov til å stå under korset med liksom Jesus over oss som beskytter og som kjemper for oss og som han er. Og litt sånn vitnesbyrd på det jeg hadde opplevd i livet mitt, at selv når jeg ikke visste det eller så det selv, så var det noen over meg som passet på meg, og som kanskje ledet meg på noen veier som jeg ikke ville funnet selv, rett og slett.
Jeg er jo en av de mange som har blitt veldig velsignet av de lovsangene dere har skrevet sammen. Og jeg har tenkt av og til på det. Hvordan er det for dere som har skrevet noen av disse tekstene, å høre andre mennesker tilbe Gud med de tekstene dere selv har skrevet? Hvordan er det? Det er altså... Kan man oppleve noe større? Jeg må innrømme, det er ganske surrealistisk. Jeg kommer aldri til å glemme første gang jeg liksom gikk inn i Philadelphia-kirka i Oslo, som er en ganske stor kirke med mange unge voksne, og se liksom rundt meg, og se så mange mennesker som blir berørt av Gud gjennom si, mine gaver, eller mine talenter, eller det jeg har blitt gitt. Uten at det på en måte handler om meg spesielt, men at jeg kan få lov til å bruke det som jeg tror Gud har gitt meg, tilbake til hans kirke. Det er rett og slett bare veldig rørende. Og så får man liksom litt sånn ærefrykt også. Jeg prøver virkelig å la de lovsangene jeg skriver være inspirert av Bibelen, og ikke bare ting som jeg tenker på ut av intet, fordi jeg prøver å ha respekt for det at jeg legger jo ord i munnen til andre kristne og får lov til å være med å forme troen til andre mennesker. Så jeg tror i hvert fall det er viktig å ha et reflektert og forhold til akkurat det. Mm. Wow. Og så, i tillegg til å skrive sanger, sikkert, du har sikkert fortsatt det også med andre, og blant annet ved andre, så begynte du etter hvert så et par år siden å gi ut egne låter. Mm. Hvordan var det? Var det et stort skritt? Det var et veldig stort skritt, må jeg innrømme. Jeg følte liksom det var det siste steget ut av komfortsonen og ut av liksom popvetle, jakten på det liksom sekulære bransjen. Virkelig gå all in som kristen inn i lovsangsverden og sette mitt navn på det. Det er veldig lett å stå bak for eksempel David André eller andre ting, men å virkelig sette mitt navn og stempel på det der ute i verden. Alle får med seg liksom den tydeligheten som ligger i det. Så det må jeg innrømme var litt skummelt. Kjente litt på sånn frykt, hva det andre tenker om meg når jeg på en måte blir så kristen offentlig. Som jeg sa, så ble jeg jo kristen altså utover i livet mitt. Så spesielt alle de menneskene jeg kjente før jeg møtte Jesus. Hvordan vil de se på meg etter de hører den nye musikken min? Det var rett og slett et stort steg for meg, men jeg er veldig glad nå at jeg gjorde det, for det, ja. Det som kjenner til mye av den musikken du har gitt ut, er at du har tatt gamle tekster, som folk sikkert har sunget på bedehus rundt omkring i mange, mange tiår. Ja. Og så har du gitt en ny drakt. Hvorfor har det vært viktig for deg? Egentlig har jeg to årsaker. For det første så tror jeg jo bare det er lov å være litt intensjonell, litt smart. Altså, kirken er et fantastisk sted fordi det samler unge, gamle og alt mellom. Så i stedet for å prøve å ha musikk i kirka som bare treffer én målgruppe, så har jeg rett og slett tenkt at hvorfor ikke prøve å lage noe som favner bredest mulig. Så det er selvfølgelig en viktig grunn. Men jeg tror også rent liksom teologisk hva kirka er ment til å være. Så bygger vi jo kirke på tradisjonen, på det gamle, men relevante budskapet om Jesus. Og så tror jeg samtidig på en Gud som alltid skaper noe nytt. Men jeg har ikke lyst til å avskrive det som har vært før. Det er så mye bra i gammel teologi, i gammel kirke, i gamle tekster. Så ja, jeg har rett og slett bare prøvd å finne min vei til å forene tradisjonen og det nye, og se hvordan den spenningen som det kanskje er, men hvordan det kan forenes. Det synes jeg bare er spennende, både i musikk og kirkeliv og teologi generelt. Det er veldig kult. I august i år så gikk du fra å hete Vetle Jarandsen til å hete Vetle Kasin Jarandsen, og du gifte med din Åse Marit. Fortell litt om det. Nei, vi gifte oss i Norges varmeste by, Perlen, Notodden, i Telemark. Og ja,
Veldig, jeg må jo si veldig hyggelig og pen jente, det lov å si på TV? Ja, det synes jeg ikke lov å si. Ja, nei, vi møttes i Philadelphia kirken i Oslo, og ja, var venner en lang stund før det, før hun så det samme i meg som jeg så i henne. Ja, sånn er det. Helt til slutt, har du et råd til en ung, single, kristen fyr som meg? Vær deg selv, men faktisk tør å spørre noen ut på date. Det er alt for mange gutter som sitter litt passive og venter på at den perfekte anledningen skal komme. Men ja, det er ikke verre enn å sende en melding. Nei, det tror jeg nok du er rett i. Hvis det er en som er enig med deg, så er det en som sitter i USA nå, han heter Bjarte Ystebø. Så det er en mening. Vette Jørgensen, tusen takk for at du ble med på Live fra Bergen her i kveld. Og vi er så heldige at du har med deg gitaren her i kveld. Du, mitt vern og skjold, alltid faste borg, du omslutter meg. Alle nederlag og alle tapte slag er vunnet i deg. Ditt kors er over meg, i nåden er jeg fri fra alt som binder meg. Din seier ga meg liv, ditt kors har merket meg med evig kjærlighet. All min styrke er i deg, ditt kors er over meg. Jeg senker skjoldet ned, for du har gitt meg fred. Du kjemper min strid, og frykten må gi tapt, for deg er gitt all makt til evig tid. Til evig tid, ditt kors er over meg, i nåden er jeg fri fra alt som binder meg. Din seier ga meg liv, ditt kors har merket meg med evig kjærlighet. For all min styrke er i deg, ditt kors er over meg. Tilbake igjen, for du er håpet som bærer meg frem. Og hver en kamp vil du kjempe med meg. Mitt liv er i deg, mitt liv er i deg. Oh, jeg ser meg aldri tilbake igjen, for du er håpet som bærer meg frem. Og hver en kamp vil du kjempe med meg. Mitt liv er i deg, mitt liv er i deg. Ditt kors er over meg, i nåden er jeg fri fra alt som binder meg. Din seier ga meg liv, ditt kors har merket meg
med evig kjærlighet, for all min styrke er i deg. Ja, all min styrke er i deg. Ditt kors er over meg.